David, det blir tre gode poeng og en ganske solid seier mot Kjelsås, men det var ikke lett. Det gikk ikke av seg selv I dag. Nei, det var, vi visste at det kom til å bli en jevn og tung kamp. Vi måtte møte opp I krigen, og jeg synes de første 45 minuttene synes jeg vi gode. De skaper nesten ingenting, og vi har noen sjanser og får en goal ut av det. To, det ikke det? To goller ut av det. Og så dabber vi litt av I andre omgang og får det med I spillet. Så når, jeg tror jo at vi får, når vi får 3-0 at, vi, at dette går greit. Men så får de jo 3-1 med en gang, og da det jo kamp igjen. Så går det jo litt frem og tilbake, de får et rødt kort, og vi klarer ikke helt å utnytte det. Så får vi 4-1, og da kampen I boks. To skåringer I dag, fortell litt om det. Ja, jeg synes det deilig å komme I gang igjen. Nå har jeg vært mye skadet, vært mye borte, jeg har ikke fått kommet meg helt I form. Så for min del så det greit å komme tilbake med å score litt mål og bidra til å få 3 poeng. Men jeg føler du at du på der du skal være nå, sånn formessig? Nei, jeg føler jeg har litt til å gå på. Jeg ikke helt I 100 enda. Så 2-3 kamper til, så tror jeg at kroppen kommer til å tåle mer og at det kommer til å bli enda flere goller enn det det har vært I kampene jeg har spilt. Også, altså, Kjelsås, det jo ikke den vanlige kampen. Hekter dem litt av I kampen om opprykk også. Hvor godt det å vinne en sånn derby-match? Jeg synes det veldig deilig. Det har vært mye snakk frem og tilbake I alle år. Og nå har vi satt dem på plass 2 år på rad her på Nordre Åsen, så jeg tror ikke de skal snakke så mye de neste årene. Så får vi håpe det skjer da. Tusen takk.